Fordi at den først største eksponenten er 1 x I første, akkurat sånn som du sier. Og når det står x I første her, så gidder vi ikke å skrive den eneren oppe der. Så vi kunne like så godt skrive f av x, første gradsligning. Altså f av x er lik ax pluss b. I første kunne vi ha skrevet, men det gidder vi som regel ikke. Når det ikke står noe der, så mener vi en ener. Og da det dette som han spiller på at det I første gradsligning. Hva det A og B for noe? Hvilke type ting det? Det variabler, eller det konstanter? Konstanter. Så det her konst. Det altså A og B. Og det altså, kalles også av og til koeffisienter. Det tallet som står foran x-en. For x-en det hva for noe? Det variabel. Bra. Så der, hvis dere vil, det blir mye piler her, så det her variabel. Variabel. Og hvis vi går nederst på side 45, så ser vi eksempler på det her, på førstegradsligningen. Og her har vi en førstegradsligning med en ukjent, for her det bare en x-er, en variabel. Og her det en førstegradsligning med to ukjente, altså x og y. Så hvis vi går på side 46, det har jeg ikke tenkt å bruke så mye tid på, men det på side 46, de lovlige operasjonene vi har lov å gjøre I forbindelse med førstegradsligninger. Vi har lov å legge til et tall på samme side. Det lov. Altså, hvis vi skal kladde litt på siden her da, så kan vi se på det her, og så kan dere skrive det jeg skriver nå, kan dere skrive på side 46 om dere vil. Altså om vi har venstre side eller høyre side, om vi da plusser på 7 der, og plusser på 7 der, så det lov. Det en lovlig operasjon. Vi kan gjøre det samme med å trekke fra. Altså, jeg kan ta venstre side minus 3, eller høyre side minus 3. Det også lov. I tillegg til det, så jeg lov å dele med tall, og jeg lov å gange med tall, akkurat sånn som jeg vil. Altså, jeg har venstre side eller høyre side. Jeg kan dele med 8, og jeg kan dele med 8. Og til slutt da, om du vil, venstre side eller høyre side, vi kan gange med 8 på begge sider. La oss prøve å se litt på symmetria her. Hvilken av disse operasjonene her, jeg vet ikke om vi kan se på det her som 4 forskjellige operasjoner, men vi kan se på I hvert fall for det, for det å legge til et tall, det samme som å legge til et negativt tall. Og gange med en åttendedel, det gange med 8, eller dele på 8, det akkurat det samme som gange med en åttendedel. Så disse her egentlig samme operasjon, og det der egentlig samme operasjon. Så vi har egentlig ikke 4 operasjoner, vi har egentlig bare 2. Strictly speaking. Men da spør jeg dere, hvilken type operasjoner av disse her var det vi har lov til I forbindelse med brøkkregning? Og hvilke har vi ikke lov til? Skal jeg kladde litt på siden her. Dette lovlige operasjoner I forbindelse med førstegradsligninger. Hvis jeg skriver sånn, lovlige operasjoner I forbindelse med I av 5, førstegradsligning. Og for så vidt, andregradsligning jo altså det det samme der. Men altså, jeg skal til å si vanlige ligninger, uten brøk. Altså da du lov å legge ned, eller trekke fra tal, eller dele på tal, eller gange med tal. Altså du lov å plusse på en 7-er, eller du kan trekke fra en 3-er og gjøre sånne ting. Det fortsatt lov.
Right? For dette et eksempel på det, eller et tulleksempel da. Man 7, ja, la oss ta 4 er lik 4. Og hvis jeg trekker fra 2 på, hvis jeg legger til 2 da, på begge sider, så får du 6 der og 6 der. Og 6 er fortsatt lik 6, så det er fortsatt riktig. Så det betyr at det å legge til et tall er fortsatt lov her. Så i forbindelse med vanlige ligninger uten brøk, så er dette lovlige operasjoner. 4 operasjoner, om du vil, eller i alle fall 2 da. Men er alle disse operasjonene lov i forbindelse med brøk? Kan vi legge til og plusse på tall og herje og styre som vil i en brøk? Nei. Så dette er ikke lov i brøk, men dette har vi fortsatt lov til. Så hvis vi kan ha som en huskeregel, da, det er litt sånn uoffisielt dette her, da, men det kanskje er en god huskeregel. Også OK i forbindelse med brøk. I forbindelse med brøk. For her er det ganging da. Ganging og deling. Mens det her. Legge til tal eller trekke fra tal, det er ikke lov i forbindelse med brøk, for da går det åt skogen. For den venstre siden her er 0,5, og høyre siden her er 3 fjerdedel, og det er 0,75. Og en halv er ikke samme som 0,75. Så deling og ganging, så lenge det er ganging inn i bildet, eller deling av hele greia, OK også i forbindelse med brøk. Så da har de et felles sett av operasjoner, men der er det operasjoner som ikke brøk greier å følge på. Ikke OK i forbindelse med brøk. Så dette her er egentlig bare huskeregler som vi kan ha, som vi kan skrive på våre egne former etter vårt eget hode. Så de eksemplene som står på side 47 og 48, de kan dere lese selv. Og før jeg avslutter det her, så vil jeg bare vise dere en liten ting. Hvis vi går på mattekurset vårt, trykker på mat 100, da er vi her inne. Så går vi på videoer. Og så trykker vi på kortvideoer. Så ser vi her at vi har her 3 kortvideoer med brøkregning. Og deretter går vi på førstegradsligninger. Så se gjerne disse her kortvideoene der. For det, da tar vi for oss brøkregning. Men nå går vi direkte på et kjempeartig eksempel som dere kanskje kjenner litt igjen. Side 49. Side 49 i kompendiet. I Søk 100 makroøkonomi lærer man om en viktig ligning som heter generalbudsjettligninga. Den får dere vite om neste år. Generalbudsjettligninga er en forenklet fremstilling av økonomien til et land, altså et stort makroøkonomisk perspektiv. Det betyr at du ser stort på det. Mikro, så ser du lite på det. Generalbudsjettligninga er en forenklet fremstilling av økonomien til et land. Ligningen beskriver makroøkonomien til et land som er i likevekt, økonomisk likevekt. At det er litt stabilitet i landet. Og dersom det er det, så er R, bruttonasjonalprodukt, lik forbruket, altså konsumentfunksjon, pluss inntekter til landet, nei, investeringer til landet, pluss offentlige utgifter, G for government, og X for eksport. Det der er en ligning som vi bare får gitt i fanget, og vi skal ikke bruke tid på hvor den kommer fra. Annet enn vi skal huske på at dette her er likevektig i bildet, så gjelder dette. Vi skal se på algebraen og matematikken i det, og dere lærer mer om dette i andre fag, og da makroøkonomi spesielt. Og tilsvarende så vil også dere petroleumslogistikere og logistikere generelt også ha noen tilsvarende ligninger, så vi skal greie å gjøre algebra på. Så har vi også en modell, ISLM-modell. Og det er bare et ord for oss og et navn for oss, så vi ikke skal bruke mer tid på. Men hvis dere vil, så kan dere bare gå inn her og trykke på linken. Og når dere trykker på linken, så kommer du til
lite mer förklaring om vad ISLM-modellen är. Så kan du läsa lite mer om det. Det här är Wikipedia. Och här står det allt möjligt rart om dessa modellen. Men det ska inte vi bruka så väldigt mycket tid på. Men det vi får uppgitt att förbruk alltså konsumentfunktion är C0 plus lille c parentes r minus t och att exporten x det är x0 minus b gånger r. Och där står det vad b och sånting är. Det här står det liksom tolkning av det är c marginal konsumrate och sånting. Det ska inte vi bry oss väldigt mycket om. Men det är väldigt viktigt för det att alla så bokstaven här betyder något I en ekonomisk sammanhang. Om vi hade haft tillsvarande ligning innan för exempel petroleumslogistik så hade var enkelt variabel och var enkelt koefficient haft en petroleumslogistisk betydning. Och vi måste försöka förstå vad ligningen betyder och det lär oss mer om I faget och I mattefaget här ska vi greja att regna på dem. Algebran förbundet med Oppgaven är helt nederst här står det finn ett explicit uttryck för intäkten eller bruttonationalprodukten om du vill stora R. Så här är uppgaven. Finn R. I förra uke så skrev vi ner en sån generell metode. Jag tror vi skrev det här ett sted på hur vi ska angripa matteproblem generellt. Jag har också skrivit ner det och huska de punkter vi skulle skriva ner och hur vi generellt ska angripa det och lösa I övningsuppgave och examensuppgave och matteuppgave ganska generellt. Jag har också huska de punkter vi skrev upp. Det var noen punkt vi skrev opp om hvordan vi skal generelt angripe I oppgave. Skrev opp en 2-3 punkt. Ja. Ja, skal vi se. Da bare gjør vi, klodder vi litt her. Slik at vi har det. Det bra. Punkt 1, nå bare repeterer vi det her. Nå bare klodder litt på siden altså. Så hvis dere har skrevet det opp allerede fra før, så trenger dere ikke skrive det om igjen om dere ikke vil. Eller hvis dere vil skrive det om igjen også her, så gjør gjerne det. Punkt 1. Altså det var generell metode. Metode for å løse matteoppgaver. Matteoppgaver, det var metode 1, så sa du. Skriv opp kun det du hører. Ja, skriv opp. Skriv opp kun det du behöver. Ja. Punkt 2. Finn ut vad uppgaven spör efter. Ja, finn ut vad uppgaven spör efter, det var det. Ja. Finn ut vad uppgaven spör efter. Spör om skriver för att vara lite kortare att skriva. Punkt 3. Lös uppgaven. Sätt in komma, sätt in intal helt till slut. Bra. Det är en generell metoden. Och jag vill påstå så att si allt står på arket här I uppgavearket. Så print ut det och ha det föran er. Det har du för dig på examen självklart för då får du en papperversion. Man har det gärna föran dere. Aller helst på papper. Så att dere har det liksom väldigt next to det arket som du själv skriver på. För då kan du stirre ligningar I sänk och det som regel sån att det är så mycket på ligningar och så vad som är uppgett och vad du frågar efter så ser du svaret. Visst dere får ett räknat nästprat så okej. Det är dere som bestämmer men det kan vara lurt att ha papper. Skriv upp kun det du behöver. Och här har jag skrivit upp det. I må ha generalbudgetligningar och I må ha dessa två där
og alt det andre greia. For det jo ei side her med fryktelig mye tekst. Men jeg trenger ikke alt dette der. Det for økonomene og andre som ser spesifikt på en oppgave, men vi matematikere her og skal løse det her, da trenger vi ikke mer enn dette. Generalbudsjettligninga og den modellen vi ser på. Skriv opp kun, og ikke noe mer, det du behøver. Vi er ferdig med en. Punkt 2. Finn ut hva oppgaven spør om. Da hjelper dere litt, men helt nederst her, så finner jeg et eksplisitt uttrykk for inntekten R, eller bruttonasjonalprodukt R. Også vi skal finne R alene, om du vil. Så her har vi egentlig gjort toeren, og her, her og her har vi gjort eneren. Og så det løse oppgaven, det liksom generelt da, for det vanskelig å si noe generelt om det, men la oss se på det. Hvordan skal vi angripe en oppgave her? I prinsipp, skal ikke alle detaljer nå, men i prinsipp, hvordan skal vi løse og angripe den her? I prinsipp her nå. Skal ikke si matematisk detaljer, men bare i prinsipp, hva gjør vi? Hvor starter vi her? Hva dere tror? Hvor skal du sette inn C-en og X-en hen? I stedet for C-en og X-en oppe i denne generalbudsjettet. Ja, det var helt riktig, så det gjentar jeg så alle hører det. At den C-en der, den jo gitt med det uttrykket her, så jeg setter den C-en inn dit. Og den X-en der, den setter inn dit. Så matematikk og det å løse er ofte innsetting. Det er veldig mye innsetting. Nesten så har jeg lyst til å skrive her. Løs er mye innsetting. Det er ikke alltid sånn, men veldig ofte. Hva må vi gjøre det da? R'en den kan vi ikke gjøre noe med, for det er den vi skal finne. Men har vi ikke R'en allerede da? Hvis den er, det her er jo svaret. Har vi ikke R'en allerede? Der står R. R er lik C, I pluss G, X, ferdig. Ja, det er helt riktig. Vi har jo en R der og en R der. Så da må vi holde på å skifle om og justere litt og manipulere den ligningen der for å få R mutters alene. Det er det oppgaven består av. Så derfor må vi gjøre sånn som du sier. Da får vi R er lik. Og så C, da setter vi inn da, som er C, pluss I pluss G pluss X, og så R'en rett under, så satt vi inn for C. C er lik det her, store C0 pluss lille c, parentes, R minus T, pluss I da, har vi et uttrykk for I? Nei, så den må vi, kan vi ikke gjøre noe med, den må vi bare drasse på. Og G da? Har vi uttrykk for det? Nei, det har vi heller ikke. Men X da? Ja, det er den dyre der. X0 minus B gange R. Ok. Så, hva gjør vi nå? Nå må vi prøve å løse oss på parentesene her ved hjelp av pilmetoden. For vi må prøve å få R alene og få tak i alle R'ene, og da må vi bruke pilmetoden. Den der og den sånn blir lik rett under. C0'en den må bare bli med på lasset, pluss lille C gange R, lille C gange store R, lille C gange T for tekst, så det blir minus C gange T. Da har vi løst opp den parentesen. Og I og G kan vi ikke gjøre noe med. Jeg må bare være med på lasset. X0 kan vi ikke gjøre noe med.
og heller ikke b ganger r, for den den er oppløst. Så derfor kan vi ta en strek der og en strek der. Så nå, om du vil, er det her på en måte venstre siden vår, og det her er høyre siden vår. Ja, det ser ut som en brøkstrek dette her da, så det ser litt sånn delt på høyre siden, det stemmer ikke. Så det her da, om du vil, høyre siden. Og det her er venstre siden. Legg merke til en ting. Det eneste vi har gjort er å ta den ligningen her og putte inn. Ingenting annet, og brukt pilmetoden en gang. Hva gjør vi nå? I prinsipp, hva er neste steg? Ja, det er riktig. Flytte alle r-ene over på den siden. Store r-er. For det er det vi skal komme frem til slutt. Det er store r helt mutters alene. Det er det oppgaven går ut på. Så la oss gjøre det. Så ok, da flytter vi den r-en der, den står jo på rett side, så den har vi. Vi skriver alle r på venstre side. Det er den R-en der, den er jo på venstre side, så det er greit. Er lik. Og så tar vi og flytter den karen der. Den her, den flytter vi over. Og den flytter vi over. Så flytter over den, så blir det minus CR da, når vi flytter den over. Minus CR. Og den flytter over, så blir det pluss BR er lik. Ok, den der, den er jo på rett side, så det blir C0. Og den der, den må jo også være der, minus CT, minus lille C store T. Investering og government, den kan vi ikke gjøre noe med, så det er bare et påheng. X0, den må være der. Og den der har vi flyttet over. Nei, i mellomregnene så hadde jeg ikke det her i kompendiet. Nei, og du kan velge da om du har lyst til å ha den ekstra mellomregningen her eller ikke. Så du kan velge om du vil gå derifra og dit. Altså hvis når dere får det her i blodet, så kan dere gå rett derifra til dit, men igjen, som sagt, de 10 første gangene, ta den mellomregningen her, og så dropper du etter hvert. Slik at du skjønner hva som foregår. Og dette her er det som faktisk foregår. Så det kan være lurt å ha den mellomregningen her de 10 første gangene. Ok, hva skjer nå? Hva er prinsippet som skjer nå i neste omgang? Er det noen der oppe som har forslag? Finne felles faktor. Felles faktor? Ja. På høyre side eller venstre side? Venstre. Venstre, ja. Ok. Hva er så felles faktor her da? Stor R. Stor R, ja. Det er riktig. Så hvis vi setter den utenfor, utenfor og utenfor der, for de har en R alle tre, så setter vi R gange, så nå driver vi med faktorisering. Så vi må kunne faktorisering for å greie å løse generalbudsjettligninger. Ja, hva skal stå inni her da? 1 minus lille c store. Ja, det er riktig. For da, om du vil da, så står det egentlig en usynlig r her, en usynlig ener her om du vil, og det er den eneren der. Så det er bare r'en vi flytter utenfor. Ja, og så skriver vi bare noe i skikkelig lat da. Sånn. Ja, men fortsatt ikke her alene.
Vi kan dele på det her, ja. Vi kan dele på det her. På begge sider. Bra. Så hvis vi deler på den der, 1 minus c pluss b, og så deler vi på den der på 1 minus c pluss b. Men det lov å stryke noe nå, for det jo pluss og minus her. Ja, men en gang der, ja. Og da, hvis vi skal stryke noe da, så stryker vi hele den der, med hele den. Hva som kun overlever på venstre siden da? R, ja. Bare R er lik. Og nå må jeg spandere på meg å skrive. Nå må jeg skrive opp. C0 minus lille C ganger T, pluss investering, pluss government, pluss X0, delt på 1 minus C, pluss B. Er dette det samme som står på projektoren og som står på side 50 blank i kompendiet og det her, er det samme tingen eller er det bare nesten samme tingen? Er det noen forskjell? Er det samme uttrykket eller ikke samme uttrykket? Det samme uttrykket, ja. Hvorfor mener du det samme uttrykket da? Men du ser nå at her står nå x0 helt bakerst, men her står den langt fremme, og så i tillegg så har jeg en parentes rundt, det har ikke her. Har du gjort en feil? 3 pluss 7 er 7 pluss 3, så jeg kan velge om jeg vil sette 3 der og 7 der, eller hvor jeg vil sette den. Men grunnen til at jeg har gjort det her, grunnen til at jeg har gjort dette i kompendiet, er da at her er c0 og x0, det er konstanta. Så det er på en måte naturlig å samle de konstantene som hører sammen, altså med nullere på. Det er liksom parametre som er veldig beslektet. Det er ikke nødvendig, men det er ryddig å sortere ligninger litt, men du må det ikke. Du får ikke noe trekk for det på eksamen eller noe som helst. Men ofte kan det være liksom elegant og ryddig å samle dem som hører sammen sammen, og dem som ikke hører sammen kan komme etterpå. Men dette er like bra som dette. Nå skal vi gjøre en liten kladd. Og jeg er litt usikker på i hvilken grad det her står i kompendiet, men vi skal kladde tre linjer. Ja, og det står ikke, men nederst på side 51 så kan vi kladde, der ser vi av plass. Så hvis alle slår opp nederst på side 51, så har vi litt plass der. Nederst på side 51. Der har vi litt plass. Skriv følgende. Hvis de har en funksjon, f av x, er like en funksjon g av x delt på m. Nei, delt på ja, 1 minus c pluss b da. Kan vi gjøre det litt sånn? Nei, vi kan ta bare en konstant, kanskje. Bare vi kan ta delt på d, kan det være sånn. Det jeg har sagt nå er at bare f av x, det er bare g av x delt på det her. Er dere enige at det her er det samme som 1 ganger g av x delt på d. Kjør bak den. Men det er jo bare ganger med 1. Men det her
Det er jo det samme som 1 delt på D gange G av X. Kjøper dere den? Da har vi brukt den der brøkkregelen som vi lærte om i forrige time. Nemlig at det her betyr, det at den G-en her skal ganges opp. Det var den regelen her vi brukte. Skal vi se om jeg greier å huske den i hodet da. Det er ikke så mye husking, det er egentlig forståelse. Nemlig at hvis vi tar C ganger A delt på B, da skulle den C-en gå opp. Slik at det var C ganger A delt på B. Det er den regelen vi har brukt her. Og den har vi brukt andre veien. For vi kan bruke reglene begge veier. Det som er hovedpoenget her, er følgende. Det å dele på David, det er det samme som å gange med 1 over David. Det er det faktum jeg ønsker å illustrere her. La meg repetere det jeg sa. Det å dele med David, det er nøyaktig det samme som å gange med 1 over David. For hovedpoenget er at David er i kjelleren. Og han er i kjelleren der, og han er i kjelleren der. Men dette her er samme tingen. Så hvis de har noe jeg deler på det, så er det samme som 1 over, gange med 1 over det. Det er dette som er grunnen til at det vi sa i forrige time, om at de operasjonene å dele med 8, er det samme som gange med en 8-del. Det er egentlig samme operasjon. Så det vi later som var 2 operasjoner, det er egentlig samme operasjon. Og det kan du si er på grunn av det her. Altså å dele med det, er det samme som gange med 1 dt-del. Derfor så har jeg lyst til å skrive om den her litt. Ok, her skal jeg dele med, ikke med David, men med dyret der. Ja, men da har vi jo nettopp lært at dette er det samme som 1 delt på C pluss B, multiplisert med, og så C0 pluss, nei, C0 minus CT pluss I pluss G pluss X0. Vi er veldig usikre på om kamera går her. Så kan hende at den X0-en kommer utenfor kamera. Men det er jo bare det som står her. For da ser vi det å dele med noen greier her, det er bare det samme som å gange med 1 over den tingen der. Jo, men det her er jo bare som en faktor som vi multipliserer med. Og hvis vi kaller 1 over hele en dyre der, kaller den her da med 3 strek, det betyr at vi, det er en dåp, vi bare kaller det som navn per definisjon. Vi kaller den her for M for eksempel, M for multiplikator. Så betyr det at nå skriver den her, dermed da kan R skrives på formen M gange og så hele dyret. Hvor M er per definisjon 1 over greia. Så det eneste det vi har brukt, det er egentlig det faktum at ja, et eller annet delt på David, det er samme som å gange med 1 over David. Det er alt vi har brukt her nå. Bare at det er litt mer skriving og mer skrivearbeid, men i prinsipp så er det ingenting annet vi har gjort. Og det er det jeg sier her på side 51 er det vel, at dersom vi definerer oss den der, som kalles inntektsmultiplikator, så kan R-en da skrives som, vi ser her, at det som står i kjelleren er det samme som 1 over det greia her, så da kan den bare skrives som M gange hele dyret. M gange C0 minus C gange T pluss I pluss G pluss
x0. Dette her, m-en her, det en parameter som sier økonomen veldig mye. Om den veldig nære 1, eller veldig mye større enn 1, det sier noe om tilstanden til det landet vi holder på å studere. Så avhengig av verdien av den der, så vil økonomene skulle kunne si da noe fornuftig om det landet. Og det vi kan si, bare utifra oppgaven, så kan vi si det at, jo, uten å egentlig kunne noe om økonomi, så kan vi si det at, jo, den inntektsmultiplikatoren, den varierer med marginal konsumrate, lille c. Inntektsmultiplikatoren M, den varierer også med investors marginale, skal det stå, marginale rentefølsomhet. Oi, det var mye feilskrevet. Så allerede nå kan vi si da, selv om vi ikke økonomer, fordi at vi kan matematikk og kan algebraen, vi kan faktorisering, vi kan brøkregning, vi kan, hva de lovlige elementære operasjonene i forbindelse med å løse førstegradsligninger, alt det her kan vi. Derfor så kan vi si at jo, vi greier å utlede bruttonasjonalprodukt, inntekt store R, til et land, og den og det landet har en følsomhet, har en inntektsmultiplikator M, og den inntektsmultiplikatoren, den varierer med marginal konsumrate C, og den varierer med investors marginale rentefølsomhet, lille b. Alt det her kan vi si vi å forstå bare fordi at vi kan algebra og manipulere med ligninger. Spørsmål? Ja. Ja, vi skulle finne store her, ja. Ja, hvis vi går ned kombinettet, hvis vi hadde prøvd å gjøre disse to, hva hadde skjedd nå? Ja, det er et godt spørsmål. Hun spør, hva om vi hadde prøvd å gjøre noe med disse to for å finne R'en herifra? For her står jo R. Så kan du bare løse ut med R her. Jo, men vi skulle bruke generalbudsjetninger, fordi at R inngår her, men i tillegg så inngår den egentlig i X her, fordi at X inngår der, og X'en ligger denne. Så egentlig her så ligger den innebygd, en R på en måte, innebygd her. Så et veldig godt spørsmål. Så for å få alle R'ene på plass, og få alle samlet alle R'ene på ett brett, så må vi sette den inn dit, og den inn dit. Vi kan ikke bare se på en ligning, isolert sett. For da vil vi fått det her en sånn funksjon av C, store C, og C varierer med R'ene via generalbudsjettligningen. Så de koblet, i den forstanden at de avhengige, den ene er avhengig av den andre. Og når de det, når vi har tre avhengige ligninger, der, der og der, og for å få det endelige eksplisitte uttrykket da, da må vi bruke alle tre. Og da bruker vi liksom hovedligninger da, hva som hovedligninger, da kan du forhåpentligvis diskutere, men her det kanskje naturlig å bruke denne. Hovedligningene her, og så setter vi de andre ligningene inn. Da har vi samlet all R-avhengighet i en ligning, og så løser vi med hensyn på store R alene etterpå. Da har jeg lyst til at vi skal gå og se på side 52. Der er det to førstegradsligninger. Og de to førstegradsligningene der, da spør jeg her, hvor mange variabler er det i disse to andregradsligningene? Hvor mange variabler har vi? Eller hvor mange ukjente har vi, er det bedre å si. Hvor mange ukjente har vi i dette tilfellet på side 52?
Hvor mange ukjente har vi her? To, ja. Og de er? X og Y, ja. Det helt riktig. X er ukjent, og Y er ukjent. Dette er liksom argumentverdien, og dette er funksjonsverdien. Slik at vi kan, det vi ofte skriver, da, i stedet for Y, så skriver vi en funksjon av X. Det er bare for å være overtydelig på at X-en her er variabelen. Og da kan vi plotte den røde linja og den blå linja. Og når vi gjør det, så får vi noe sånt. Vi tegner det her i et koordinatsystem. Og da ser vi at den ene går oppover, og den andre går nedover. Og hvis vi skal løse det ligningssettet der, så har vi to ligninger, og vi har to ukjente. Hvis vi skal løse det ligningssettet, så betyr det at da må begge ligningene være oppfylt samtidig. Altså, den røde linja, den er jo oppfylt for alle punkt på linja her. Men det er ikke nok bare at den ene røde linja er oppfylt. Hvis vi vil at begge skal være oppfylt, både den røde og den blå, da må begge være oppfylt samtidig. Og de er oppfylt samtidig, og da spør jeg spørsmålet, hvis du er her nede, da er den blå oppfylt. For da er vi på en blå linja, og da tilfredsstiller vi en blå linja. Så da har vi at venstre side lik høyre side på en blå. Her er jo om du vil. Der, på den blå linja, så kan man skrive den her ned. Venstre side er lik høyre side, blå. Blå. Så på hele den linja der, blå linja, uansett om vi er der eller der, for eksempel her, så er også venstre side lik høyre side for den blå. Og tilsvarende kan vi si da at det punktet der, ja, det er ikke et punkt da, jeg bare lager litt stort nå for dere skal skjønne det, så kan vi si det at venstre side er lik høyre side, rød. Rød. Slik at på dette punktet der, så er den også oppfylt. Og det er oppfylt der, og det er oppfylt der, på det punktet. Men hva kan du si om dette punktet? Skjæringspunktet mellom dem to. Hva som gjør at det skilles ut fra alle andre punkt? Hva er det som skjer når den blå og den røde linja skjærer hverandre? Ja, det er helt riktig. La meg si det. Da er både den blå og den røde oppfylt samtidig. For da er begge ligningene oppfylt. For her, i dette punktet, så har vi, skal vi se, jeg må ha litt plass der. Der har vi sånn at, skal jeg skrive litt pedagogisk her nå, venstre side blå er lik høyre side blå. Og så venstre side rød er lik høyre side rød. Dette her skjer samtidig når grafene skjærer hverandre. Og det kan dere gjerne skrive ned det her, for jeg tror det er ikke god plass på den siden der. Ja. Så slå opp på side 53, og så skriv ned dette, for dette står ikke eksplisitt. Venstre side blå lik høyre side blå er oppfylt samtidig, begge to samtidig, når grafene skjærer hver andre. Venstre side blå lik høyre side blå, og samtidig. Venstre side rød, høyre side rød, oppfyller samtidig når grafene skjærer hverandre. Så begge ligningene er oppfylt samtidig når de skjærer hverandre. Og her kan vi faktisk lese ut av det her da. Det
Det det her betyr at skjæringspunktet her jo når x lik 2, hvis vi skal være veldig spesifikt da, så kan vi skrive det her at får det tilfellet her, så dersom, det en liten ekstra kommentar, dersom x lik minus 1 og y, nei, x lik 2 og y lik minus 1, så begge ligningene oppfylt. Samtidig. Så det bare ett punkt som gjør at begge ligningene oppfylt samtidig. Og det skjæringspunktet. La oss si nå at vi har hatt bare den ene ligningen. La oss si nå at vi bare har den røde ligningen, og ingenting annet. Og så glemmer vi den blå. Hvor mange forskjellige verdier for x og y er oppfylt dersom vi bare har den røde? Hvor mange verdier er som oppfylt da? Uendelig, ja. For det at for eksempel så er det punktet der, oppfylt ligger på linja, så det, da ligningen oppfylt, hvis vi bare har en ligning. Der så ligningen oppfylt, og der høyre side lik venstre side, og der høyre side venstre, lik venstre side. Så det uendelig. Så hvis vi bare har hatt en ligning, den, bare den røde, men likevel har hatt en x og en y, to ukjente, da har vi hatt for lite ligninger, vi har manglet litt. Og hvis vi har manglet informasjon, manglet ligninger, så har vi hatt uendelig antall. Da har vi et uendelig antall løsninger. Dersom vi bare har hatt en løsning, dersom vi bare har hatt en ligning her, nå mener jeg, bare den røde. Og hvis vi bare har hatt en røde, og ingenting annet, da har vi hatt bare en ligning. Men hvor mange ukjente har vi fortsatt hatt? Vi har to, fordi vi har fortsatt hatt x og y. Så da har vi hatt to ukjente. Så da, spesialtilfelle, spesstilfelle, spesialtilfelle, tilfelle, 1, x og y, x og y, to ukjente. Og så her, to, vi har, dersom bare en ligning, da har vi for få ligninger. Og hvis vi har for få ligninger, da greier vi ikke å bestemme dette her. Da er det underbestemt. Vi har for lite informasjon, dessverre. Så vi har for lite ligninger, og hvis vi har for lite ligninger, så er det uendelig mange løsninger. Da er det underbestemt. Så la oss bare kort oppsummere det der på side 55. På side 55, det bare et eksempel på et ligningssystem. Og da kan vi skal ikke løse ligningssystemet her, overhovedet ikke, vi skal bare telle. Så det å side 55, da spør jeg spørsmålet, hvor mange ukjente har vi i det ligningssystemet der? På side 55. Det var tre stykker. Kan dere fortelle til meg, hva de tre ukjente der nå? De heter hva for noe? Noen der oppe som ser det? Hva heter de ukjente i det ligningssystemet der? X, Y og Z, ja. Vi har tre stykker. Og hvor mange ligninger har vi? Vi har tre. Så da har vi akkurat like mange ligninger som vi har ukjente, og da går kabalen akkurat opp.
Og da greier vi å finne en løsning, en entydig løsning. Og hvis du regner litt på det, så blir dette løsningen. X'en er lik 4, y'en lik 1, og z'en lik 2,5. Da er alle disse tre ligningene oppfylt samtidig. Så det betyr at hvis vi tar det først da, en entydig løsning, det er når vi har like mange av hver sort. Så har vi like mange av hver sort, så finner vi en løsning. Hvis vi har for få ligninger, så har vi trøbbel, og hvis vi har for mange ligninger, så har vi trøbbel. Så summa summarum, vi er nødt til å ha akkurat like mange ligninger som vi må ha ukjente, for vi skal finne en løsning. Og hvis vi har noe annet, så har vi trøbbel den ene eller den andre veien. Og det ene kalles overbestemt hvis du har too much information, hvis du har flere ligninger. Og det andre kalles underbestemt system hvis du har liksom for lite ligninger, du mangler litt. Har du underbestemt. Og det her, det er en av oppgavene i oppgave 2, der vi skal fylle ut den tabellen her. Da er løsningsmengden om det er en, uendelig eller ingen løsninger, og kommentaren her om det er for få og for lite, og betegnelsen om det er underbestemt, overbestemt eller kvadratisk. Så du skal bare fylle ut den tabellen. Så det her er en ganske grei oppgave. Det er ikke noen regning. Det skal ikke regne noe som helst. Det er bare å tenke litt om. Har du for lite informasjon eller for mye informasjon? Du må akkurat passe informasjon for at dette skal gå bra. Og hvis du har for lite, så går det dårlig, eller i en viss forstand. Og hvis du har for mye informasjon, så går det også dårlig i en viss forstand. Da blir jeg her og hjelper dere i neste time. Da tar vi øvingstime neste.